er vi i Svidvinkja, som ligger inne i Todalen i Surnadalen kommune i Møre og Romsdal. Her har vi som familie bodd siden 1600-tallet, der primært har vært drevet landbruk. Men etter at jeg og kona tok over hjemgården, så bestemte vi oss for å gå all in og liksom by om fjøset til restaurant. De tre viktigste årene før jeg startet mitt eget, det var 3 år på Vianvang til Arne Brimi. Og det ga meg et lite sånn punch på at jeg må torse å satse. Og hvis jeg skulle fortsette som kokk, så var jeg nødt til å skape min egen restaurant. Og han har en matfilosofi som er så enkel, men samtidig så avansert. Den ikke skal gjemme bort smakene med mye fancy ting. Litt fancy ting er artig, men samtidig så er det råvaren som skal vises til sjuende og sist. I dag så har vi et sankekurs, det har vi aldri gjort før, men det betyr at gjestene kommer tidligere, sank ville vekster, går i skogen, går i fjæra. De skal få servert litt forskjellig fra både fjorden, fjellet, skogen og alt midt i mellom. Vi skal ha en smak til maur, og vi skal innom mye ville vekster, vi skal ha skogsyre og ja, mye blomster. Jeg er jo så heldig å ha mye kontakt med Jim fra Trøndelag Sankeri. Og han lever til å sanke ville vekster, sånn at jeg kan få brukt det når tiden min ikke strekker til. Det som er så interessant her, er at vi har jo alt her. Vi har jo fjellene, vi har fjorden, vi har engen og vi har skogen. Alt i en sånn 500 meter omkrets. Så her finner vi masse digg. Og vi startet egentlig turen med at vi gikk 5 meter rett rundt husveggen her. Der fant vi groblad, vi fant engsyre, vi plukket ryllik som vi har på menyen nå, og masse digge krydderurter. Vi gikk litt videre oppover veien her, og da fant vi det jeg kaller skogssitron. Og det er jo enormt godt. Og da skjønte også deltakerne hvorfor vi hadde med oss en pizzaspade. Og den bruker vi da å legge ned i mørtoa, så at de krabber opp på toppen der, for det er viktig å sanke den bærekraftig. Og dunkene ned i plastikkbeholdere. Det går også for så vidt an å bare legge hendene ned i, og så kryper de godt på da også. Men da må man forberede seg på at det gjør litt vondt da. Og maur, det tror jeg flere av deltakerne her fikk en litt sånn aha-opplevelse på at det er faktisk en veldig god syre som det går an å bruke i stedet for sitron og sånne ting som vi importerer da. Etter å plukke med masse spiselige blomster og forskjellig opp igjennom her, så gikk vi en liten tur ned til fjæra. Og der fant vi masse digge sånne strandplanter. Vi har strandkjempe, strandstjerne, vi plukket litt forskjellig tang, snakket litt om blæretang, hvordan det kan brukes som et krydder som smaker litt som krabbe. Og vi har sanket tangloppa, den smaker jo litt som milde reker, og fantastisk god når man fritter den. Så jeg tror kanskje vi har plukket med oss en 35-40 arter på den lille turen her. Men en fantastisk tur, og her har vi alt. Og da er det artig å vise fram på en måte det matfatet som naturen har å gi til alle deltakerne som er med her.